Er du så velkommen til denne kvelden og følge med oss disse timene. Og det blir en fantastisk innholdsrik kveld fra kanalen som ikke verken sover eller slummer, men kommer med gode nyheter uansett nyhetsbildet i verden rundt omkring oss. Det som veksler sånn. Hele tiden. Denne kvelden kan du bare sette deg godt i rette, og du skal få bli bedre kjent med ei nydelig dame som heter Kristine Løland Berge. Og hun har hun er ei skikkelig spennende dame, og i de siste åra har hun brukt veldig mye av sin tid til å lære å kjenne Guds stemme. Og denne reisen med Herren, da, det har det også blitt bøker av, som du kan få bestille i kveld, vet du, med SMS 2434. Og neste gjest, som også skal dele Guds ord med oss. I begynnelsen av programmet. Det er Nils Petter Lien. Han er reist som evangelist siden han var 17 år. Og det er da Så har han vært gift i 33. Og så gifta han seg da han var 20, så nå kan du bare regne sammen sjøl. Han er en vaskeekte evangelist, og han bruker også mye eh, sangen, så han har med seg gitaren her i dag. Så jeg tror nok det blir en liten sang fra sofaen også. Så du må bare følge med, altså. Tredje timen. Da skal vi ha bønnens time. Da får vi forsterkninger av Hanna Elisabeth Johansen, som skal prøve seg som ny programleder på Midt på dagen. Og Det er et lunsjprogram som går fra tolv til to. Hun blir med og ber sammen med meg og Nils Petter Lien. og Vi skal da gjennom den siste timen fra ti til elleve skal vi forenes i bønn for dine bønnebegjær. Vi skal også ta en liten uh, telefon til Jon Steinar Kjøllestad og Hans er leder for Nasjonalt bønneforum, og de har nettopp hatt en samling i Levanger. For vi må ha med det store bildet. Hva er det Gud taler til nasjonen? Hva legger han på bønnefolket akkurat nå? Det skal vi ringe ved innledningen av bønnens time. Og han vil også være med å be en bønn sammen med deg og meg for land og folk. Som du forstår så er det best å følge med i kveld. Og gjennom hele kvelden så kan du få ringe inn ditt bønnebegjær. Du kan ringe det inn på 32 21 13 13, og du kan sende SMS på 2210 og skrive inn ditt bønnebegjær. Så skal vi, sammen med deg som ser på, skal vi danne Norges største bønnemøte i kveld. Og be for de som lider, be for de som opplever savn. Be for de som opplever sorg akkurat nå. Be for de som akkurat har fått en vond beskjed. Vi skal sammen i Jesu navn. Så skal vi være med å bære hverandres byrder. Og så skal vi bære hverandre frem for nådens trone. Så skal vi se at Herren, han griper inn. Og hva passer bedre nå, dere, enn å høre Jan Honningdal synge? Lovsang på mandag. Guds fred, alle sammen. Når jeg har tenkt på denne kvelden her, hva jeg skal formidle her i starten på dette programmet, så, så var det et tema som kom ganske fort, og som ligger øverst i mitt hjerte, og det er Den hellige ånd. Uh, Alt som har med Den hellige ånd å gjøre. Den hellige ånds uh, dåp, uh, Den hellige ånds fylde, Hellige åndens uh, nådegaver, uh, Hellige åndens herlighet uh, og livet i Den hellige ånd. Og dette er jo et uh, svært tema. Og uh, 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 det er noe som uh, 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 har opptatt meg uh, hele mitt liv og, og, og hele min tjeneste. Og som er noe av det aller viktigste som, som jeg er opptatt av, og som jeg lever i og ånder i. Og som jeg finner i Skriften at det er utrolig viktig og nødvendig for oss som enkelttroende, men også som, for oss som Guds menighet. Eh, og Da skal jeg lese noen vers her i eh, Apostelens gjerninger, før jeg sier noe mer her. Der står det i Apostelens gjerninger kapittel to, fra vers én. Og da pinsefestens dag var kommet, var de alle samlet på samme sted. Da kom det med ett en lyd fra himmelen, som når et veldig stormvær farer fram, og fylte hele huset der de satt. Og det viste seg for dem tunger likesom av ild, som delte seg og satte seg på hver enkelt av dem. Da ble de alle fylt med Den hellige ånd, og de begynte å tale i andre tunger, alt efter som ånden ga dem å tale. Og så vers 16 og 17. Men dette er det som er sagt ved profeten Joel. Det skal skje i de siste dager sier Gud, Da vil jeg utgyde av min ånd over alt kjøtt. Deres sønner og deres døtre skal tale profetiske ord. Deres unge menn skal se syner, og de gamle blant dere skal ha drømmer. Eh, altså, Jeg er eh, flaska opp i, i, i et miljø eh, av Den hellige ånd. Jeg har rukket å bli 53 år, og jeg har alltid vært frelst. Alltid vært en troende. Flaska oppi et troende hjem, et predikanthjem sådan, og hørt om Jesus da og Den hellige ånd siden jeg var en liten gutt. Og for meg så var det aldri aktuelt å ikke følge Jesus. Det var bare helt naturlig for meg helt siden jeg var en, en, en liten gutt. Og når jeg kom opp i, i tidlige tenåra, ja, og litt før der òg, så, så begynte jeg å søke Den hellige ånds kraft, Den hellige ånds fylde, Den hellige ånds dåp, som jeg hørte bl.a. pappa preke om, og andre predikanter preke om. Og så blei vi undervist om. At vi skulle lære å lese vår Bibel sjøl og granske Skriften sjøl. Gå inn på vårt lønnkammer aleine med Jesus og få tak i disse herlige skattene som vi finner her i Guds ord. Og Det som har med Den hellige ånd å gjøre, Den hellige ånds kraft og salvelse og fylde, det er jo helt nødvendig. For oss i, i kristenlivet. For at vi skal få lov til å leve et, et, et seirende liv og et interessant liv. Et spennende liv. Og, og ikke minst når det gjelder også i våre forsamlinger, i våre menigheter, så er jo dette temaet Den hellige ånd, Den hellige ånds fylde, Den hellige ånds kraft og salvelse, nådegaver det er jo helt essensielt, som vi finner her da, blant de første troende i apostlenes gjerninger. Og for meg så har Apostlenes gjerninger vært en spesiell bok helt ifra starten av. Og jeg befinner meg mye her i Apostlenes gjerninger og i dette budskapet. Og jeg, jeg preker mye om det, jeg underviser mye om det. Jeg gransker mye i det, og jeg ser, og har bare sett mer og mer, hvor betydningsfullt dette med Den hellige ånd er for Guds menighet. Og når du ser Guds menighet i Norge i dag, f.eks. Da, når det gjelder dette temaet her, Den hellige ånd, så har jo jeg min bakgrunn i, i pinserøsla, <går> pinsebevegelsen, og, og hører til der, men jeg preker jo og reiser jo over i alle forskjellige slags menigheter og, og samfunn. Og overalt så er det altså en hunger og en tørst etter dette som har med Den hellige ånds fylde og kraft og salvelse og nådegaver å gjøre. Og jeg, jeg blir jo litt bedrøva. Eh, når Jeg har oppdaga og, og opplevd i de årene at dette her har blitt tona litt ned. Og ikke bare litt heller. Eh, Enkelte eh, og flere steder så er det tona veldig ned. I, i, fra den offentlige gudstjeneste, i våre offentlige møter. Eh, så skal det liksom på en måte de seinere åra eh, tone dette her ned. For at man er kanskje redd for å støte noen, sier man, og, og litt forskjellig sånn, eh, og andre årsaker. Men det stemmer jo ikke overhodet. For når vi leser her og ser hvordan de første eh, troende eh, hadde det og opererte i Den hellige ånds kraft og salvelse og fløy til disse nådegavene eh, og i denne åndens fylde, så var jo det helt nødvendig og avgjørende for at Guds rike skulle gå fram eh, og Guds rike skulle bre seg ut. Så, eh, så vi kan ikke altså tone dette ned. Vi må altså istedenfor oppjustere dette, og vi må holde dette fram. Eh, og, og forkynne dette eh, med frimodighet og undervise om dette, slik at altså menigheten blir utrusta med disse eh, åndelige gaver eh, og med denne åndsåpenbarelse eh, eh, ifra himmelen, som gjør at mennesker altså, som per dato ikke er frelst og ikke kjenner Jesus, blir overbevist. Nemlig, Forskriften sier jo også det og også her i gjerninger, at Den hellige ånd er den som overbeviser mennesker om synd, bl.a. Så, så vi trenger altså eh, mye av åndens fylde, mye av åndens kraft og salvelse iblant oss, slik at mennesker syndere blir overbevist om at vi trenger Jesus. Halleluja, han med og få tak i han. Så øh, så, øh, så dette her øh, kan jeg ikke øh, forstå da. Øh, når man altså liksom innynder og sier liksom at vi skal tone øh, dette her ned, da blir det altså mindre resultater. Det blir altså mindre av altså, eh, åndens eh, gjerninger og frukt iblant oss når man toner dette ned. Så jeg er talsmann for eh, at vi skal altså, oppjustere dette eh, og forkynne og undervise om Den hellige ånds kraft og fylde og salvelse og nådegaver mer enn noen gang. For det er slik at Jesus kommer snart tilbake, så vi må ha med oss så mange mennesker som mulig til himmelen. Og da er det altså Den hellige ånd og Den hellige ånds salvelse og åpenbarelse som overbeviser synderne om at de trenger Jesus. Så, så dette her er bare vidunderlig, syns jeg, og bare herlig og inspirerende å få lov til å utfordre også deg. Som lytter her nå i kveld. Til å virkelig gå innenfor Herrens åsyn og søke Den hellige ånds fylde og Den hellige ånds dåp. Da vil jeg bare garantere deg at livet ditt blir totalt forvandla. Og det blir en helt ny hverdag og en utrolig spenning som du får oppleve å være med på da. Og det er stadig nye ting som Den, som den hellige ånd åpenbarer for deg. I, I denne strømmen, og fylle den av Den hellige ånd. Så jeg vil altså anbefale det på det aller varmeste. Søke Den hellige ånds kraft, ta imot det. Amen. Og stadig bli fornya i dette. Amen, da kommer resultatene. Da blir mennesket frelst og forvandla. Amen. Gud besigne deg. Det var herlige toner. Vi vil ikke mele på fordømmelsens kake. Det sang han så fint for oss. Kristin, mm. fantastisk. Ja. Og ha deg her. Det var ei jente som hadde vært på et kurs som du hadde hatt. Og så ringer hun meg og så sier at Randi skulle ikke du hatt henne som gjest. For hun hadde blitt så velsigna av den forkynnelsen du hadde delt. På det kurset. Så kryssdypt. Kan ja. ikke du fortelle litt om ja. ditt liv før vi går inn i det som er ditt spesielle tema? Ja, for det har det jo blitt bøker av også, og det kan har vi også snakket om. Ja. Men folk må jo bli litt kjent med deg, da, vet du, Kristin. Yes. Så vær så god. Ja. Eh, Jeg ja, heter Kristin Løland Berge. Bor i Kristiansand. Er gift <laughs> og har eh, tre barn. Jonathan er 19, og Hanna 15, og Naomi er 11. Så, så ja, fin familie. Jeg vokste opp da i Kristiansand, midt i byen, med, i et kristent hjem to eldre søstre, så vi var tre søstre. Og mamma og pappa. Eh, ja, har alltid vært kristen, egentlig. Alltid trodd på Gud. Eh, men eh, så var det Jeg, jeg opplevde at eh, han var var ikke alltid nær. Eller som du sa, så, så er det kanskje meg som ikke har vært nær, ikke sant? Så, så, men så, da jeg var 13 år, så hørte jeg en tale av Dennis Greenidge som kanskje noen har hørt om. Og han Da, da merka jeg at han hadde en relasjon til Jesus som jeg ikke hadde opplevd noen andre ha. Jeg bare merka at han har noe. Og så altså, tenkte jeg kanskje det bare var for de som sto på plattforma der, at ikke det var for alle. Men jeg ble veldig nysgjerrig på hva, hva det var. Eh, så, så opplevde jeg jo seinere i livet å oppleve det samme som han har, da. Så det, så det søkte jeg jo etter hvert. Ja, og, og så hvis det, Du ville at jeg skulle fortelle litt? I, ja, om jeg, jeg, jeg tenker på det Christine, at når Du vokste opp du har vokst opp i et kristent hjem, og du mm. var Betania, frie venner, og du ble berørt av Herren på Solstrand. Og det var jo herlig og sterkt. Men samtidig så sa du at eh, til meg litt tidligere at eh, du følte det mørkt på innsiden. Mm. Og, og at eh, mm. det har det jo virkelig blitt forandring på. For når vi ser mm. deg nå, så må det jo virkelig ha ja. skjedd noe stort noe på innsiden. ja Eh, det, sånn, eh, familien min var veldig flott, men jeg opplevde ikke at jeg sjøl greide å elske meg, eller så ikke meg sjøl som verdifull. Det var nokså mørkt inni meg. Eh, og jeg hadde veldig lite selvtillit, eh, tro på meg sjøl. Det hadde jeg ikke. Så, så litt sånn hadde jeg det inni meg, og det skjulte jeg ganske godt. det skjulte <laughs> men, jeg, jeg, jeg skjulte det litt, men, men jeg, jeg trodde ikke jeg var verd å elske, rett og slett. Mm. Men den forkynnelsen til Dennis Greenidge, mm. den berørte hjertet ditt? Mm. Så du på en måte ble dratt inn i Guds nærhet? Ja. Eh, da, da ble jeg jo ikke jeg opplevde, jeg opplevde Den hellige ånd sånn at jeg kjente den fysisk eh, på kroppen. Mm. Eh, men men, men det, var jo, det skulle jo gå enda noen år til før jeg kom helt inn i Guds nærhet, sånn som jeg beskriver det i boka. <laughs> mm. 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 Så, så, hadde, for det, så det som ja, var, det at selv om jeg opplevde Den hellige ånd så, og da var jeg jo helt overbevist om at Gud fantes, jo. Jeg kunne jo ikke si noe annet, for jeg hadde jo opplevd han fysisk, på kroppen. Men, men, men jeg syns han var fjern. Jeg syns ikke han var personlig. Så da valgte jeg faktisk helt bevisst å så trekke meg litt unna Gud, i en periode hvor jeg var 18-22 år ca. For jeg tenkte Nei, jeg syns han var, var altfor fjern og upersonlig, rett og slett. Det var den oppfattelsen jeg hadde da. Så litt skuffa, kanskje. ja mm. så, så når jeg var nesten 22, så, så har jeg en bønn til Gud om at hvis du greier å vise meg Det har jeg ikke sagt til deg ennå. For hvis du viser meg den mannen jeg skal ha, så gir jeg hele mitt liv til deg. Um, og da faktisk bare en måned etterpå, så, så viser han meg det. Og da tenkte jeg Herlig navn! Eh, og det var litt sånn For eh, da traff tar jeg Tarjei. Vi, vi, vi hadde vært eh, venner. Eh, men, men så ble vi kjent, og så, tenkte, og så tenkte jeg en sånn mann må jo ha. Og så plutselig så tenkte jeg at det er kanskje Gud som svarer meg! Ja. <laughs> og da begynte jeg å tenke at k kanskje Gud er mye mer personlig ja. enn jeg har trodd. Og så, begynt, så tenkte jeg vet du hva? Eh, jeg har lyst til å gi hele mitt liv til Gud. Og da, eh, Selv om ikke det hadde blitt Tarjei, faktisk. Men nå ble det jo han òg, da. Ja. <laughs> så det var jo fint. Mm. Mm. Så du følte det bønnesvaret var som et smil fra himmelen? Mm. Absolutt. Ja, og det blei et skritt framover på den troens vei? Ja, mm. Og, og jeg tok det veldig seriøst. For jeg tenkte, når, når Gud svarte meg og så, så på den, den bønnen, så må jo jeg òg stå for det. Jeg sa jo faktisk det. At da gir jeg det hele mitt liv. Og da, skal jeg, da vil jeg finne ut alt du har for meg, Gud. Da, da var jeg virkelig oppriktig og hadde lyst til ja. å gå inn for dette, finne ut av alt. Da var det ikke noe halvhjertet. Nei. Da var det med hele hjertet. For du sa at det var jo også prega. Eh, veldig av en jantelov, som du måtte løses fra. Ja. Eh, for eh, det jeg opplevde i min opp, eh, oppvekst, eh, det var eh, mye Mange som sa liksom Både lærere og folk rundt og inn i familien og sånn at eh, det er ikke så farlig om ikke vi blir noe. Vi må ikke stikke oss for ut. Og vi må ikke tro vi er noe. Ikke sant? Holde det litt sånn. Litt sånn som jeg kaller litt sånn falsk ydmyk. For det, det, det gjør noe med det at det, For Gud ser på oss som veldig spesielle, ikke sant? Så det har ingenting Det er ikke sånn Gud ser på oss så, så ikke sant? Janteloven er anti-selvtillit, vil jo jeg si. Så Gud har jo lyst til at vi skal være frimodige og sterke. Ikke sant? Og, og heie andre opp og fram, og òg reise oss sjøl opp og, og være den vi er ment å skulle være. Ja. Og da kan vi ikke trykke oss ned med tanker om at ikke vi ikke er noe. Ja, der sa du noe veldig fint, at vi skal være den vi skal mm. virkelig være. Mm. Den kvinnen og den mannen. I Kristus, da. Ja. Og da tenker jeg at det er Gud som kjenner vårt virkelige DNA. Ja. Og våre gaver mm. og våre talenter. Mm. Så mm. å overgi seg helt i Herrens tegner, ja. det er jo virkelig å realisere seg selv. Det er det. Samtidig det er jo på en måte den som mister sitt liv, skal berge det. Men allikevel så forløses mm. eh, det på innsiden, det som mm. Gud har gitt. Mm. Yes. Så, så det opplevde jo jeg etter hvert. Eh, jeg, ha, jeg hadde jo Jeg fikk jo tre barn da jeg, jeg, og hadde fire år med, med sykdom. Eh, så når jeg fikk eh, han første gutten min, så, så opplevde jeg å få sykdom hvor jeg var veldig utmatta i fire år. Mm. Eh, men det dro meg jo òg nærmere Gud. For jeg orka ikke å gjøre så mye, men, men det er også bare ligge og slumre på senga. Det orket jeg jo. Hva slags utmattelse du fikk da? Det var en slags utmattelse hvor jeg hadde veldig lite energi til noe til å gjøre så mye. Så, så hvis hadde, eksempel, jeg sov gjerne ti til tolv timer på natta, og følte jeg hadde sovet ti minutter. Var alltid sliten. Og hvis jeg hadde vaska opp, så var det det jeg orka den dagen, liksom. Så det var veldig, sånn, veldig lite energi jeg hadde. Så jeg lå veldig mye i senga. Eh, så når Jonas, sønnen min la seg klokka halv åtte, så la jeg meg òg. <laughs> For da var jeg helt utslitt. Men, men da, Så var det ikke alltid jeg sov, men jeg bare lå der og, og var sammen med Gud. da. Så jeg opplevde liksom å komme litt mer inn i hans nærvær. Selv om jeg eh, etter hvert skulle lære å lytte til hans stemme, så hadde jeg ikke lært det sånn ordentlig ennå, men jeg lærte meg det der, eh, verdi, verdien av å bare å være sammen med Han og ta imot Den hellige ånd og, og kjenne at jeg sådde inn i, i det åndelige livet mitt, mm. som skulle gi resultater. Det jeg tenker på at mm. du lå jo og var utmatta og sliten, men mm. at ditt indre da mm. falt til ro ja. hos Jesus. Mm. Og at han fikk lede deg til hvilens vann. Ja. Mm. Absolutt. Og Hva skjedde så, da, Kristin? Ja, så, så, så jeg må bare si det at når jeg lå der, så visste jeg så så, så, så vi fikk jeg Eh, som faktisk viste meg eh, litt sånn, eh, inn i framtida mi. Om at jeg, jeg så at jeg, jeg sjøl var frisk og energisk. Ja. Og at, at, Så dette skal bare være for en tid. Det, jeg så meg sjøl. Eh, og jeg så eh, i de årene der så, så jeg òg eh, ei bok. Men da skjønte ikke jeg ikke at han mente at jeg skulle skrive bok. Så det kom jo etter hvert. Men den dagen eh, som Hanna ble født, så så var det helt over. Da var jeg helt frisk. Så du ble på en måte frelst gjennom, gjennom din barnefødsel, som det står? Du ble ja. iallfall frisk, frisk. gjennom din barnefødsel. Ja, og da har jeg ikke vært eh, sånn utmatta etterpå. Så det var, var kjempenydelig. Kjempe så da måtte jeg bare prøve ut. Jeg husker jeg prøvde å bake boller. Og jeg har mer energi, og så kunne jeg gjøre det ene og det andre. Og det var helt utrolig deilig å være eh, Herlig. Seg sjøl igjen. Mm. Men kanskje vi skal ta den sangen. Vi hopper litt fram og tar den sangen med Ved Jesu føter. Ei stille stund når orda kjem fra hans egen munn. Det som fikk Kristin fikk oppleve midt i sjukdom og være nedslått, så blei det en stund å lytte til Herren. Mm. Og nå tar vi imot denne sangen. Mm. Ja, her sitter jeg med Kristin, jeg. Og du forteller din fantastiske historie, Kristin. Og du kan jo bare allerede nå ringe inn og bestille den ene, eller helst begge bøkene, vet du. Inn i Guds nærhet. Du kan ringe på 32 21 13 13, eller sende SMS, det er enda enklere, til 24 34. Så får du tilsendt denne boka. Alt kommer opp på skjermen. Kristin? Ja. Den onde på en måte slo deg ned i utmattelse og på en måte jantelov og diverse. Mm. Men du begynte å notere, sa du til meg. Ja. Og du begynte å skrive de tinga som Gud ga deg. Mm. Og det var jo det som har blitt disse bøkene også, da. Ja. Nå må du fortsette. Ja. Så det, det, det gjorde jeg allerede da, men uh, da skrev jeg ikke så mye, for det var ikke så mye jeg fikk akkurat da. Men, men så, så fant vi ut, når vi fikk vårt tredje barn, at vi skulle dra til Hawaii og ta bibelskole, eller DTS, som det heter. Og da fikk jeg en undervisning om det å lytte til Gud, som var helt ny for meg. Uh, hvor jeg begynte å praktisere det sjøl. Begynte å gå inn i mitt lønnkammer og, og lytte. Og faktisk så, så merka jeg at dette hadde Jesus lengta etter. Å prate til meg. For han hadde ikke sluppet det. <laughs> For jeg hadde gjerne bedt mye og, og lest i Bibelen og vært veldig ivrig sammen med han. Men jeg hadde ikke sluppet han til. Tror du at vi kan mm. på en måte bli sammen? på en måte så ivrig. Mm. og sier 'Gud, du må gjøre det, og du må gjøre det' og mm. At vi har på en måte lange ønskelister og bønnelister og mm. sånne bestillingslister mm. for Vårherre. Mm. Ramser opp. Mm. Så noe av det første eh, jeg hører, det er 'Kristin, du må bare være litt stille og lytte til meg'. Ikke, så, så venter du litt med å be å lese Bibelen, så kan du gjøre det etterpå. Så begynn å lytte om jeg har noe på hjertet. Så det var sånn jeg begynte å, å lytte. Og så skrev jeg ned alt. Og så var det nytt for meg. For det jeg hadde ikke eh, Jeg visste ikke at det gikk an. Å ha, for da plutselig så skjønte jeg at det gikk an å få det sånn som han Dennis Greenidge. Så, så jeg begynte å skrive ned det, det jeg tro, kanskje trodde var Gud som talte til meg, da. Så Litt sånn som i denne sangen uh, som vi, vi hørte nå uh, Så begynte jeg og, og så etter hvert så hørte jeg at han sa Kristin, ikke, ikke bare søk stemmen min, det, det er jo meg. Du skal søke. Og så begynte han å si ting som jeg aldri hadde visst før. Uh, ting ikke sant? Det står jo at en hellig ønsker åpenbare sannhet. Så begynte han å si ting som hadde vært løgn inni livet mitt. ikke sant? Jantelov og sånne ting. Og så kunne han fortelle meg at jeg har tenkt sånn og sånn inn i ditt liv. Og så blei det helt Og så jeg skrev ned, og så blei det så nært og personlig. Så når han begynte å si at jeg skulle skrive bok og gi det ut, så hadde jeg ikke egentlig lyst, for det var så personlig. Det var mitt, meg og Jesus sin relasjon. Men så hadde han lyst til at andre skulle ha det sånn. Han har lyst til at dette skal være naturlig for alle. Som er Guds barn, hører Guds stemme. Um, mm. Når du sier det, Kristin, så tenker jeg på at uh, Jesus, han kalles brudkommen. Mm. At vi kalles bruden. Mm. At det er en relasjon. Mm. Det er en kjærlighetsrelasjon. Mm. Mm. Og med en som elsker deg, og du elsker han, ja. så forteller han jo hemmeligheter også. Ja. Mm. Og det var kanskje det? Du opplevde mm. at Gud begynte å betro seg til deg? Ja. Mm. Så noe av det Når, når jeg ikke sant, så, så, så er det sånn tillitsforhold begge veier. Mm. Så kunne han begynne å stole på meg, for jeg begynte å stole på han. Ja. Ikke sant? For, for, for han kunne jo ikke ha stolt på meg hvis ikke jeg hadde greid å stole helt på han. Så, så det ble et sånn tillitsforhold òg begge veier. og... Det var Veldig nydelig. Så det har jo aldri stoppa. Jeg hadde egentlig tenkt å gi det 40 dager hvor jeg virkelig søkte det uh, for å, å få det til å bli en del av livet mitt, og så har jeg det bare Ja. Det er det fineste jeg vet ennå. Det er blitt mm. ditt liv? Det er blitt mitt liv. Mm. Bruker tid sammen med han før jeg gjør noe som helst annet. Mm. Så du lytter før du leser, og ja. ber også? Ja. Mm. Eller, eller, eller av og til så må jeg øse ut hjertet, det, det skjønner han òg. Så, så han er jo ikke sånn Men det at jeg, jeg, jeg må alltid lytte. Mm. Jeg tenker Kristin at Gud har jo gitt deg et kall mm. til å formidle, kanskje mm. spesielt denne sannheten. Da. Mm. For, og, og sannhet, mm. det setter jo i frihet. Mm. Så, og det blir jo tatt bort masse løgntanker under ja. forkynnelsen. Og jeg tenker på den veien du har gått, ja. det var jo ikke bare lett. Når du, når du begynte å gå innenfor Gud på den måten, så mm. øvde jo han opp musklene dine og ga deg på en måte en krigsskole som du kanskje ikke forventet. Ja. Han ga deg prøvelser og motstand ja. mm. som du kanskje ikke var forberedt på. Mm. Mm. Eller så kan det være at han så at de prøvelsene kom. Og så forberedte han meg på dem. Så, så jeg opplevde faktisk det. det var et, for vi var tre år på Hawaii. Da hadde jeg lært meg den fortrolige relasjonen til Jesus. Og så når vi kom hjem, så, så, skulle, så hadde jeg en jobb. Eh, hvor jeg opplevde Det var sånn ca. ett og et halvt år hvor jeg fikk anklager på ting som gjerne ikke var sant, og, og ting som kom mot meg. Som var, men, men da hadde han allerede forberedt meg på forhånd og så sagt Kristin, nå kommer det noe veldig tøft inn i livet ditt som du tror ikke du skal tåle, men du skal tåle det. Og så skal jeg vise deg hvordan du skal håndtere det. Um, ja. Så det, det var også, Så jeg visste når de Så gikk det bare noen uker, så kom, kom det flere anklager mot meg som skulle vare da. I ja, halvannet år. Hvor, hvor jeg da, da økte jeg på. Da hadde jeg to stille tider hver dag, for det jeg måtte bare inn. Har jeg handla rett? Har jeg gjort riktig Jesus? Og så minner han meg på det han hadde faktisk minna meg på tidligere, at og, og de, de, de tingene minner meg på det var å være god ikke sant? med ja. de som var ikke sant? Så det var jo litt utfordrende òg, vet du. Være god mot de som var slemme mot deg, ja. de som jugde på deg. Ikke sant. Så, så, han, altså, så det var flere ganger Kristin, bare vær snill med henne. Bare vær god med henne. Ja. Og så hadde du jo egentlig ikke lyst. Du hadde nesten lyst til å så gå og så si til alle andre ja. hvor, hvor, hvor kjipt det var, og hvor vondt det var. Men, men så hadde jeg Jesus jeg kunne øse ut til, og, og så og så lærte han meg opp, da. Hvordan det er. Og åssen det blir en kamp. Det blir en kamp eh, til å heie fram det gode når det onde skjer i livet, da. Mm. Mm. Og jeg tenkte på den når du var på Hawaii, da. Hvordan Gud mm. hadde forma deg til et fint kar. Ja. Så når du kom hjem, så ble det kasta i lovnen. Ja. Og den prøvede tro mm. Mm. er mer kostelig enn det forgjengelige gull. Ja. Og, og da mm. fikk du oppleve hvordan det mm. som du hadde lært, det holdt. Og det blei sterkt. Hvordan du blei sterk mm. i motstand, da. Mm. For jeg var, jeg, jeg var jo ikke helt utlært. For det, denne prøvelsen òg gjorde jo, ikke sant, at gullet blir reinere. Så du, du skviser jo ut når du merker jo at du har noe i det som har lyst mm. ikke sant, til å gjøre noe annet, men så vet du hva som er rett å velge. Så det er jo det som blir en kamp i tankene, da. <laughs> å velge det rette. Så du, mm. valg, du valgte mm. å velge ja. den gode del. Mm. Og du valgte å velge kjærlighetens vei. Mm. Men skal vi ikke høre den nydelige her, da? Jesus, det eneste, mm. helligste, reneste. Ja. Vi må bare høre den sangen, og så skal vi fortsette praten. Herlige toner av Thora Gisla dotter og Her sitter jo jeg med Kristin Berger som forteller sin vandring med Herren, som det er blitt to bøker av. Og Det kommer sikkert mer etter hvert, Kristin. Men denne må du jo bare ringe inn og bestille. da. 32 21 13 13 kan du ringe, eller 24 34 kan du sende SMS og bestille disse bøkene. Og Det er om å komme inn i Guds nærhet, og så er det kampen foregår. I tankene. Mm. Og det har jeg veldig lyst til at vi snakker om, for det er den siste boka di, Kristin. Mm. At kampen foregår i tankene. Mm. Hva er det som skjer i tankene våre? Ja, <laughs> Det er ganske, ja, det er ganske mye. Når man begynner å Bevege seg. seg Og så legge merke til hva man tenker. Eh, så er det faktisk masse der som egentlig ikke vi bør godta. Så jeg, så jeg ble plutselig Det var egentlig Gud som gjorde meg bevisst på at det var, var, var visse tanker som ikke var greie å tenke. For eksempel så var det ikke alle tanker for eksempel, om mannen min som var greie å tenke. Ikke det at de var så veldig stygge, men, men, men var det til oppbyggelse? Var det til framgang? Ikke sant? Var det for noe godt for relasjonen? For det er jo sånne tanker som er bra å tenke. Da tenker jeg at Guds ord snakker om å ta tankene til fange. Mm. Mm. Kan det være nesten som sånne fugler som kommer, sånne ravner som flyr over huet, som vil bygge rede i vårt sinn, da? Mm. Og liksom få mm. oppta plass. Mm. For, for ofte så, så Jeg tror det er veldig mange som, som uh, du får tanker i løpet av en dag. Ca. 65 000 tanker i løpet av en dag i gjennomsnitt. Oi. Uh, og, og da Hvis ikke vi tenker over hva vi tenker og godtar bare alt vi tenker, så kan vi fort tenke stygt om noen. Og det var jo det som jeg hadde med meg i bagasjen min. Ikke sant? Jeg var veldig kritisk fra jeg var veldig ung. Jeg hadde, jeg dømte gjerne folk i sinnet mitt. Fordi jeg hadde det vondt sjøl, så greide ikke jeg På måten måte når jeg greide å elske meg sjøl, så, så ble jeg fort kritisk overfor andre mennesker. Så var der ikke sant? Gud ville at jeg skulle begynne å ta tak. For, det var, for nå ville han ha meg videre. Så så, så begynte jeg altså å tenke. Hva er hensikten bak de tankene jeg har? Er det til oppbyggelse og framgang og, og sånn som Gud ønsker at jeg skal tenke? Eller er det noe som For, for Gud elsker relasjoner, ikke sant. Alt skal være til, ikke sant, Så alt, alt handler jo om å elske andre og elske Gud og elske seg sjøl, faktisk. Og da, så, må, så jeg måtte begynne å ta tak i hva jeg tenker om meg sjøl. Så jeg prøver å ikke, ikke sant? Det, det lever jeg jo i den dag i dag òg. At jeg ikke tenker nedbrytende tanker om meg sjøl, om andre. Ikke sant? Så, så, så faktisk så kjenner jo kanskje flere enn meg seg utfordra på det. Ja. Vi trenger jo kanskje Veldig. å se litt, det, ja. se, se litt inn i hva vi tenker, og så går det faktisk an. Og hvordan vi gjør det. For eksempel, jeg, jeg begynte når Jeg fikk en jeg kunne ha en kritisk tanke til en person jeg ikke kjente. Det er jo flaut å si det høyt, men jeg hadde det. Og da når jeg kjente det igjen, for da begynte jeg å kjenne det igjen, så, så begynte jeg å si eh, Guds ord over de personene, f.eks. Nei, Gud elsker de De er vidunderlig skapt. Så begynte jeg å erstatte Det er sånn du skyver tanken ut med å starte de, med det som er godt. Med sannhet. Sannhet. Mm. for jeg tenker på Det kan være løgntanker ja. som fester seg mm. både om oss selv mm. og andre, og om våre omgivelser. Ja. Og at det kan vokse som sånne goliater i livet, da. Ja. Og, og da tenker jeg det med frykt, Kristin, uh, ja. ja. mm. det har ja, jeg inntrykket jeg er. Mm. Ja. Også en tøff uh, fiende. Ja. Uh, jeg, tror, jeg tror det er Det er veldig egentlig litt artig å lære seg hvordan frykten fungerer. Det var derfor vi hadde lyst til å prate litt om det i dag. Og det har du også i boka? Ikke det, ikke? det er jeg òg i den boka. Ja. For, for det jeg opplevde når jeg begynte å ta steg med Gud, så kom det frykt opp for hver eneste steg. Eller, eller så kom det svære kjemper mot meg, følte jeg, liksom, akkurat som en Goliat. Mm. Som prøvde å skremme meg vekk fra der jeg var ment å skulle gå inn. Så, så, så har jeg bare forklart det sånn at jeg som ikke sant? David han var ment å bli konge, men for at han skulle gå fra å være gjeter til å bli konge, så måtte han møte Goliat. Han hadde Gud med seg, og Den himmelske hær med seg, og så gikk han mot med de små steinene. Han løper ikke fra Goliat. Han løper ikke fra. Han løper imot. Ja. Og det er akkurat Jesus. det. Når man, man begynner å gå imot frykten, så skal du se at de forsvinner, for det, det er noe som skremmer deg fra der. ikke sant? Og så må vi ikke stoppe opp, selv om det virker skremmende. For det, frykten er jo veldig realistisk. Du kjenner det jo fysisk på kroppen. det er jo sånn De som, dere som har kjent frykt det, det, det er jo skremmende. Og, og du har jo lyst til å løpe vekk og gjemme det Men, men så er det noe med at det nesten er som et uh, fugleskremsel, kan vi òg si. Og fugleskremselene er jo ofte der som de beste bærerne. Og de skremmer deg bare. De kan ikke ta det. De prøver bare å skremme. Så det, men, så det må man lære seg. Eh, hvordan gå imot frykt som kommer opp, og, og kjenne igjen at eh, faktisk så, så trenger ikke det å ha taket på oss. Mm. Så når frykten kommer opp i ditt sinn nå, hva gjør du da? da? Da går jeg litt imot. Akkurat, jeg, jeg, akkurat som jeg tenker meg litt inn i David. Går jeg imot. Og så, og så tenker jeg Hvem er det du som ypper deg mot Gud? Jeg har Gud med meg. Ja. Han, ikke sant? Gud er større enn alt. Ja. Mm. Så begynner vi, å vide, begynner vi å handle på det vi har med oss. Mm. I en oss. mann med Gud er i flertall. Mm. Mm. Og at på en måte frykten på en måte flyr fra deg når du går imot det, mm. og at ikke vi begynner å løpe vekk mm. for det er jo en veldig naturlig reaksjon, da. Mm, det er det. Kristin, nå går tida veldig fort mot ja. pause her. Men du må bare benytte pausa veldig godt og sende inn SMS og få tak i denne boka, 2434, og bestille boka. Og, eller du kan ringe 32 21 13 13. Og du må ringe inn ditt bønnebegjær. Du som kjenner det er bundet av frykt og forkastelse. Og alle disse tingene som vi snakker om. Og vi skal være med å be for deg. Den siste timen her fra ti til elleve så skal vi be for deg og dine behov. Så vi bare sier følg med i Jesu navn. Her sitter jeg med Kristin Løland Berget, vet du. Og begge disse bøkene som hun har skrevet, som du kan få kjøpt her i kveld. Og Kristin, ja. du har jo gått en lang vei med Herren mm. i det å lære å kjenne Guds stemme. Mm. Og nå disse siste ti minuttene som mm. vi skal være sammen nå. kan ikke du gjøre sånn som du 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 gjør på disse seminarene holder, holder, og undervisningstimene du holder, At du bare ser inn i kamera og rett og slett underviser oss åssen <laughs> ja. vi skal høre Guds stemme. Ikke sant. Jeg regner med at det er det du vil legge inn over oss i, i kveld. Ja. Så Kristin, og du får jo en smakebit nå. Og hvis du mm. vil gå dypere inn i det stoffet, så få tak i disse bøkene. Her får du. En djupere forståelse. Vær så god, Kristin. Yes. Ordet er ditt. Takk. Eh, ja eh, det, det som jeg opplevde, det var at eh, Gud begynte å fortelle meg, eller Jesus begynte å fortelle meg ting, og så så jeg i etterkant at det står jo i Bibelen. Så da jeg fikk nesten sånn jeg, jeg, Parallelt med at jeg eh, erfarte det, med at jeg hadde stilletid, så, så, så leste jeg og ble veldig Eh, ja, studerte de i Bibelen samtidig. Så det eh, jeg lærte meg, er at de, Jesus sa jo at jeg er den gode hyrden. Og mine sauer, de hører min røst. Og det tenker jeg er en god betegnelse. For det første så er han den gode hyrden for oss under farer. Uh, han, han, han går foran, og vi følger hans sin stemme. Han, han, uh, han ønsker å lede oss uh, der det er godt, og der vi er trygge, og, og der vi kan ha overflod, ikke sant? der vi kan hvile og ha det godt. Uh, men så er det ikke alle, alltid vi har lært å, å lytte. Uh, sånn som meg. Jeg, jeg var vokst opp i Jeg tror det er mange som har det sånn i Norge at vi Eh, det er ikke vanlig, faktisk. Eh, sånn som kanskje mange som meg, så har vi det. Så vi masse i Bibelen. Og, og ber. Men så har vi glemt å lytte til, til hyrden, da. Så har jeg bare lyst til å si lite grann Nå må du bare stoppe meg nå. Du har god tid. Så, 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 var, så var Jesus, ikke sant. De siste Jeg tenkte på de siste kapitlene som står i Johannes. Johannes var en av de nærmeste disiplene til Jesus, og han fikk med seg masse av det Jesus sa. Og de siste Jesus sier før han må dø, før han skal gjøre frelsesverket som gjorde at vi kunne få Den hellige ånd, bl.a. Og så fortalte han hva vi kunne forvente når vi får Den hellige ånd. Blant annet så sier han at Den hellige ånd skal fortelle dere om det som skal komme. Ikke sant? Så begynte jo Gud å fortelle meg at jeg skulle skrive bøker om ting som kom i framtida, så det opplevde jeg jo. Og så, skal han, så er han sannhetens ånd. Han kommer og, og viser oss sannheten inni vårt liv. Eh, sannhet Kanskje vi har misforstått hvor god Gud er. Hvor kjærlig han er. Eh, uten fordømmelse. Kanskje vi tror at Gud kommer og fordømmer oss. Så er det en sånn sannhet som må bli åpenbart, og så ønsker han at vi skal få denne eh, åpenbarelsen fra han, sånn at vi skjønner det helt inni oss. Um, og så sa Jesus blant annet at Jeg har så mye jeg har lyst til å si til dere, men jeg kan ikke bære det nå. Han kunne ikke bare øse ut av alt. Men talsmannen, den hellige ånd, skal komme til dere. Og talsmannen, han heter talsmannen fordi han taler til oss. Det syns jeg òg er litt sånn betegnende. Det er av og til vi, vi, vi glemmer at han har det navnet. Men han har talsmannen som navn fordi han taler til oss. Og han skal fortelle. Det syns jeg er så fint. Han skal fortelle. Han skal minne oss på alt det Jesus sa til disiplene mens han levde på jorda. Og da kan vi tenke at det var utrolig mye han formidla gjennom de årene han var på jorda. Og, og det har vi med oss på innsida. Helligdommen som skal minne oss på alt det Jesus sa. Så det, det er jo blant annet hva vi har i, i det at Jesus døde for oss. At vi virkelig forstår hvem vi er. Er i Gud. Vi har jo faktisk autoritet og kraft med oss. Ikke sant? Så begynner vi å forstå disse sannhetene. Så jeg tenker når vi begynner å sette oss ned så, må vi, så, så jeg tror litt av min gave jeg har fått av Gud, er å gjøre sånne dype åndelige sannheter så enkle og praktiske at vi greier å praktisere det inn i vårt liv. Så mye handler om å sette seg faktisk ned og gå inn i lønnkammeret være stille, så, så står det i de versene i Matteus 6,6 at når du bruker tid ikke sant, i bønn sammen med, med Jesus, så vil det lønne seg i det åpenbare. Og da kommer vi òg innpå Jesus sa eh, den aller siste bønnen han hadde, det var når han, ikke sant, i, i det siste kapitlet før han ble tatt, til Gollgata. Så sier han Gud, må du, Det ber han for oss. Og det var ikke bare for disiplene som levde da, men for alle de som kommer til å tro på meg. At de må forstå at de er ett med meg og det er Gud, sier han. Og at de forstår at vi har elska de. At du, Gud, har elska de sånn som du har elska meg. Det var liksom hans høyeste ønske. Jeg tror han har så lyst til at vi skal forstå hvor høyt vi er elsket. Det er hans hoved Han har bare så lyst til at vi skal skjønne hvor personlig han er. Og at han døde for at vi skulle ha denne, denne muligheten til å få Den hellige ånd på innsida, som er vår veileder. Uh, han sa òg at Jeg, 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 jeg lar deg ikke bli igjen her som foreldreløse barn. For Den hellige ånd er med dere. Og han skal veilede dere til hele sannheten. Så, jeg, så, så, så det er rett og slett å roe ned tanker og sinn. For å, jeg kan gi dere et praktisk råd, for for min del så måtte jeg faktisk sitte stille ganske lenge, for, for tankene eh, virra sånn. Jeg tenkte jo på alt som hadde skjedd en dag, alt som foregikk, og alt sånn, så merka jeg at jeg trengte litt tid for å roe meg helt ned. Og da begynte jeg å bli mottagelig. Og så eh, Et annet aspekt er jo at vi må tro ikke sant, at dette er tilgjengelig for oss for, for å få tak i det. Eh, for, for, hvis vi, hvis, for jeg merka når jeg kom inn og var sammen med Gud og tenkte at han kom ikke til å si noe til meg i da, dag, så stemte jo faktisk det. Da fikk jeg ikke noe den dagen. Men når jeg begynte å tenke, jo, Gud snakker med alle sine barn. Det står i Bibelen. Så begynte jeg å lese Bibelen, og begynte å mate meg med Ordet. Og så fikk jeg tro på at dette er for meg òg, og det er for alle de som tror. Og så begynner det å bli Så kan en ta del i det, da. Så jeg begynte å skrive ned. Det er jo en sånn praktisk ting som er lurt å gjøre. Skrive det ned. For da, da låser du litt tanken på der du er. Sånn at ikke han løper videre, men du tillater deg å få noe. Og så òg det at du ikke glemmer det du har fått. For det er jo noe eh, vidunderlig fint med det han viser oss. Så jeg har bare lyst til å være tro mot det, eh, og, og så kan jeg gå tilbake og se. Wow, det var jo faktisk Gud. For i begynnelsen så var jeg jo veldig i tvil. Så jeg skrev ned alt det jeg kanskje trodde muligens kunne være fra Gud. Og så i ettertid så jeg, wow, det er faktisk Gud som leder på innsida. Det er utrolig nydelig. Så, så det, det er sånn jeg formidler. Jeg har jo webinar. Eh, gratis webinar på Facebook for de som stepper opp, heter han. Eh, Og Så har jeg òg fem dagers eh, nettkurs i å gå i dybden eh, på, på hva som står i Bibelen. Om, om hva vi trenger eh, kunnskap om for å, for å lære det å lytte til Gud. For Gud mm. han taler jo til oss mm. på veldig mange forskjellige måter. Ja. Det gjør han. Så akkurat nå så prater jeg om den lille hvisken, kan man si. Mm. Så, så så kommer jo Den hellige ånd som en overbevisning. Du bare vet. Ikke sant? Du bare vet. Du bare vet hvilken sang du skal ha på, ikke sant? Eller eller Du bare vet at du vet. Og så kan du, for eksempel sånn som jeg, plutselig så kan du få et bilde i, på, på innsida, eller en visjon, kaller vi det, på og det er jo akkurat som en film som blir spilt av, eh, at det skjer noe. Ikke sant? Så kan Gud eh, si oss ting i drømme. Eh, han, I Bibelen så var det jo engler. Ikke sant? Han brukte jo engler. Og det er jo ingenting som hindrer Gud i å kommunisere med oss. Så tror jeg vi eh, nordmenn har litt godt av å lære oss at vi har ånd. Og det er ånden vår som kommuniserer med Gud. Og vi er ett med Den hellige ånd. Og vi, det er veldig lett tilgjengelig for oss, for vi har det på innsida. Så det er et lytte til at Den hellige ånd leder oss på innsida Så sterkt. Å mm. tro at Han taler til oss, mm. og at, som du sier, mine får hører min mm. røsten. Mm. Fremmede følger de ikke. Men at vi lærer å gjenkjenne oss. Mm. Røsten. Mm. At Jesus, han kunne være han var en vandringsmann. Han var ikke et spøkelse, men han kom vandrende på sjøen. Han var ikke bare en gartner. Men det var Jesus, den oppstandende ved graven. Å lære oss å kjenne igjen stemmen hans. Kristin, dette her er sterke saker. Vi trenger jo masse tid, dere, for å gå inn for Gud, og bli stille. Å motta fra han å mm. gjøre som Maria valgte. Mm. Den gode del som ingen skal ta fra henne. Mm. Og jeg tror både du og jeg kjenner at vi har fått lyst nå mm. til å velge mm. den gode del. Og at ingen skal ta fra oss den gode delen. Kristin, mm. jeg må ja. bare takke. Deg for at du kom hit. Og folk, dere må jo bare få med dere disse to bøkene. Bestille dem, altså. Og det står på skjermen åssen du gjør det. Så det må du jo bare få med dere, de bøkene. For kampen står i sinnet. Og, og vi kan ta hver tanke til fange og oppleve. Bli oppøvet, da. Mm. Og til å lære mm. å kjenne Guds stemme. Mm. Så Gud velsigne deg, Kristin, ja, i livet, takk for i tjeneste. Ja. Alt du tar deg fore. Og nå håper jeg virkelig mange av våre seere griper denne anledningen til å bestille disse bøkene, så de virkelig kan gå mm. inn i det temaet mm. som vi har bare så vidt berørt nå. Mm. Og jeg tenker nå passer det jo veldig godt. At vi tar den sangen. Sjelen, den trenger til hvile. Hva kan vel bringe den ro? Så sier jeg takk til deg, Kristin. Takk. Der er det hvilestedet for oss alle, dere. Jeg bringes til ro Det er enkelt å tro at du døde på korset for meg. Det er så personlig. Det er for hver enkelt av oss. Du og jeg, vi er ikke bare i en stor masse. Men Gud, han møter oss helt personlig. Og nå, vet du, har jeg fått nytt besøk her! Nils Petter Lien sitter her i sofaen hos meg. Hjertelig velkommen! Takk skal du ha, Jeg har allerede røpa at folka kan jo regne, da. Ikke sant? At du har reist som evangelist fra du har 17 år. Og du har reist i 33 år, ikke sant? Og du Nei, du har vært gift i 33 år. Jeg har reist i 36 år. Nei, ja, ja. ja, du har ja. vært gift i 33, år, ja, og så gifta du deg da du var 20. Riktig. Og vi må jo se denne nydelige dama, ja. og du er jo, du er jo bestefar òg. Er du? Ja. ja. Og så Jeg tror vi har bilde av kona di òg, jeg. Ja. Ja. ja, se her! Ja, ja, Hvor mange barnebarn har dere, da? Vi har fire stykker. Fått fire stykker på tre år. Ja. Så, uh... ja, Men selv om du er sånn skikkelig halleluja, helligåndsmann, ja. så er du jo glad i fotball òg, du. Ja. Oi, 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 ja. Det er ja. jeg. Jeg syns jeg så. ja, så ja så jeg, Der, der ja. er du, ja. Men det er jo enda mer vanlig å se deg ved et, et gudshus. Ja. Det er liksom det er det. der som du virkelig bor. da. Ja, se, der er ja, du. Er. Ja, det er vel Sion eller et ja, ja. eller annet. da. Eller Zaron, eller. Det der er Sion oppe i Helgeland. Ja, ser ja. du. Ja, Og det er blitt ditt liv, altså. Ja. Og Reist med bibel og gitar. Ja. Og mye av din forkynnelse er jo også sang. Ja da. ja da. Ja, denne har jo, har ja, ja, da Gitaren og sangen har jo fulgt meg hele tida. Den har fulgt deg hele tida. Men Nils -Peter, før vi prater litt mer, Så syns jeg godt vi kan få en liten smakebit fra åssen det når du er ute på disse turene. Nå skal vi se, da, Nils Petter, mm. om de har noe på lager her ja. fra et eller annet bedehus. Ja, her ser du. Se der. I Den hellige ånd! Yes. Du har jo allerede delt Guds ord med oss i begynnelsen av programmet, og, mm. og da var det jo om Den hellige ånd, ja. og at du er veldig opptatt av Den hellige ånd. Mm. Ja. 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 Nei, det er Det er alfa og omega. Mm. Uh, altså, det er jo det det starter med, og det er det det ender med, og vi er helt avhengig av Den hellige ånds Kraft og innflytelse ja. for, for å fungere i det hele tatt ja. og, og for å få maksimalt ut av livet òg. Ja. Og jeg tenkte på det, Nils Petter, det var kanskje noe av det som uh, ga deg liksom smaken og lysten til å gå inn i tjenesten for Gud. For at du begynte jo allerede å reise sammen med far din da du var tolv år. Ja, ja. det det, er Men du kunne jo ikke bare reise på hans kall. Nei. Nei, nei, nei. Du fikk ditt eget. Ja, fikk det. Ja. Kallet kom til meg eh, sånn tidlig i tenåra. 13-14 ja. år. Uh, da bare uh, sa Gud klart til meg hva jeg skulle gjøre, hva min livsoppgave var, var. Det var å forkynne evangeliet. Ja. Uh, og, um, så det var ikke tvil i min sjel, og det er også noe egenskap av Den hellige ånd. Ikke sant? Den bare overbeviser, ikke sant? Ja. og bare klar tale. Så jeg visste jo hvor båten gikk, hen, og ja. Ja, hvor kursen gikk. Hen. Og Det var jo det Kristin snakka om her også, at Den hellige ånd uh, virka på en måte som gjorde at det det ble en slags indre overbevisning, da. Ja, riktig. ja. riktig, ja. ja. Mange måter Gud taler til en på, ja. men at det kunne bli en sånn indre overbevisning. Ja, uh, mm. yes. Så du le, famler ikke blinde, Nils Petter, du vandrer med Herren. Ja, ja. <laughs> ja. yes. Men åssen var det å begynne å reise sammen med med faren din da du var en liten gutt? Ja. Nei, altså, det var Jeg husker blant annet de første turene Pappa var jo mye predikant i trøndelagsfylkene. Ja. Der var det jo med og, og grunnla menigheter òg. Mm. Og, og, og så begynte jeg jo å synge og spille fra jeg var i tolvårsalderen. Ja. Og da ble det automatisk at den begynte å vitne litt òg. Mm. Og jeg fikk jo tidlig liv i Gud der, ikke sant? Og, og dette her ble jo fort min lidenskap. Og da fikk jeg jo den store gleden av å være med pappa, da. Ja. Eh, og, da bare, og da fikk du øve deg opp, ikke sant? Mm. Han slapp oss guttunger til, vet du. Ja. Vi fikk jo til og med lov til å lede møter og greier ute på <laughs> bibeluker han hadde. Ja. Eh, så det, nei, så det, og det, det gjør jo at den, at den vokser, ikke sant? Og, og, ja, og blir mer Ja. Men jeg tenker på Det er kanskje noe som vi skulle hatt mer av. det med at Vi har jo eksempler i Bibelen. Elias og Elisa ja. altså Det er det er en som kommer en som hele tida læres opp. Ja. Og på lysestaken så var det en knopp under enhver blomst. Mm. Ikke sant? Ja. og Da tenker jeg det at det, at en har alltid en som er i ferd med å springe ut, i sammen med seg, ja. som en kan lære opp, da. Ja. Tror, tror du ikke det kan være Jo, jo, absolutt. Det er helt klart, det er et mønster i skriften, det som vi ser i skriften der. Så det er absolutt noe å, å tenke på og mm. praktisere kanskje mer ja, mm. enn en det som blir gjort. Ja. Mm, men denne kvelden så føler jeg at vi skal snakke litt om Den hellige ånd. For det var det du sa. Ja. Du var opptatt av Den hellige ånd. Og det er jo Altså, Gud Det er jo åndens gaver også. Ja. ja. ja og da tenker jeg på at når vi steller til fest da er det jo alltid gaver. Mm. Det blir jo ikke fest uten gaver. Nei, nei. Og da tenker jeg mange ganger så prøver vi å stille i stand til fest, men Og vi skal ikke ha gaver. Gave. Men det er jo det som gjør fest. Ja, ja, ja. Og så tenker jeg kanskje den onde har lurt oss litt. Ja. At vi har blitt fra Altså at vi har mista noe av gavene på grunn av Det har jo vært sikkert nok uvisselighet. Men at Det har det vært mye av. Ja, sikkert, ja, ja. Og at gaver har kunnet bli brukt på en feil måte. Mm. Men at det da den onde har lurt oss til å feie bort og si 'nei, det trenger vi ikke'. Mm. ikke sant? Vi holder det borte. Mm. Men hvor viktig er dette, Nils Petter? Det med åndens gaver? Oi, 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 Det er jo alfa og omega, vet du, at dette får lov til å, å få fritt spillerom og få lov til å gro fram. Ja. Eh, og da sier jo Gud så klart at dette her kommer jo ikke liksom bare dettende nedover i huet på oss. Nei. Vi må også aktivt søke det. Ja. Vi må gå innenfor Guds åsyn og søke dette. her, For at menigheten skal bli oppbygda gjennom disse gavene. Da, og, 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 og folk blir utrusta og inspirert. Og, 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 så, og så når evangeliet ut med disse overnaturlige guddommelige gavene. Så, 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 så gjør det noe for ufrelste folk òg. For man ser altså Gud i aksjon. Og jeg, dette. Og jeg tenker på det med tungetale, ja. som en har blitt så redd for, da. Men ja. <laughs> det, det står jo faktisk at det er et tegn ja. for de vantro. Ja, det og, og, og det er jo en gave for de vantro. Ja. Og jeg tenker på tante! Som er hjemme hos Jesus nå. Mm -hmm. Hun talte jo flytende kinesisk. Ja. Og der satt det studenter i salen som studerte kinesisk. Ja. Og de sa at de hadde ikke klart, om de hadde studert hele sitt liv, så kunne ikke de uttale så perfekt det, den aksenten som tante hadde, oi, oi. på en spesiell dialekt ja. i Kina. Oi. Og så sånn er Gud. Og hva ble det da? Det blei tegn for de vantro. Ja. Ja. Stemmer. Ja. ja. Sterke saker. Sterke saker, ja. Mhm. Så, så jeg skjønner ikke hva, hva dagens eh, troende er redd for. Nei. At det liksom kan få, bli for mye av tunge tall. Altså. Overhodet ikke. Mm. Og, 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 og du må jo regne med at det er jo mennesker innblanda her ja. hele tida. Så om det blir litt uviselig, mm. det må jo ikke hindre oss til, til å bruke dette her og til å søke dette. her. Mm. For dette, dette ser vi, som jeg var inne på i starten, her da. At i den første menighet og første trone så var det nøkkelen til ja. framgang ja. for Guds sak. Ja. ja. At disse gavene og, og denne åndsfylden bare fikk lov til å fryte, flyte fritt. Amen. Amen. Og, og så ja. står det jo om de i Berøa som var av et edlere sinn. Ja. De gikk faktisk hjem og granska Skriftene ja. om det var sånn som det var forkynt ja. og sagt og profetert. Riktig. Så det har ikke noe med en kritisk ånd å gjøre, ikke. men det har noe med det sunnhet å gjøre. Riktig, sunnet, ja. Og Gud vil at vi skal ta tilbake disse tinga. Yes. Og det, det er jeg veldig opptatt av. Uh, for jeg har sett altså i seinere år at uh, dette her liksom har, uh, har avtatt mer og mer, da. Og av forskjellige årsaker liksom, og, og innbindinger, liksom Og ja, si og så. Det som mm. Så har dette blitt tona ned. Så mitt hjerte brenner for å, å oppjustere dette her. Ja. Og få det fram igjen. Ja. For når du ser altså i Afrika for eksempel, og i Sør-Amerika og deler av Asia, så er det jo dette evangeliet om Den hellige ånd som er nøkkelen til framgang der nede. Ja. Fortsatt. Ja. Ja. For og det er ikke noen forskjell på Afrika og på Norge. Mennesket er det samme, og behovene er det samme. Ja. Mennesket er det samme, ja. og behovene er de samme. og jeg tenker på, Det er jo det overflødige som bryter åket. For vi er jo født av ordet og ånden, mm. og, vi, og frelst er vi. Om vi ikke har en eneste nådegave, så er vi frelst. Ja. <laughs> Men jeg tenker på, på det å være med å bryte åk mm. i menneskers liv. Mm. Da trenger vi noe som er, noe som vi er mer enn det vi trenger sjøl. Yes. Det er det overfloden Stemmer. Ja. akkurat det. Ja. Og hvordan får vi den overfloden? Ja, det får vi ved altså å gå inn for Herrens ø, åsyn. Og Lønnkammeret nevnte jo ø, din ja. forrige hest her òg. Ja. Uh, og det er noe av nøkkelen her. At vi hver enkelt en går innenfor Guds åsyn i Lønnkammeret og søker dette. her, Og samtidig da i fellesskapet i menigheten. Når det er altså åpen for, for ettermøter, som vi kaller det, da, og, og søking innenfor Herrens åsyn. Så må vi slippe dette løs, vi som ledere og som predikanter. Ja. Så må vi gi rom for dette her. Mm. Tidligere blei det jo kalt for uh, søkemøter, søkemøter. ikke sant? Ja, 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 Vi kjenner jo til det, både du og jeg. ikke sant? Mm. Uh, og det var jo uh, da man tok god tid for å komme innfor nådens trone og søke dette her, til man fikk det. Ja. Og dette må, være, må vi gi rom ja. for som ledere. Og den som søker meg, den skal finne meg. Ja når dere søker meg av hele deres hjerte, sier yes. R-en. Ja. Halleluja! Amen. Jeg bare kjenner at Gud vil Han kaller på oss, ja. så vi skal søke ham! Amen. Så vi kan få å komme inn ja. i det overflodslivet. Ja. Men Nils Petter, nå ser du ut som teknikere. De vil at du skal synge en sang, og det vil jeg òg. <laughs> nå har de kommet med mikrofonen her, så, yes. så nå må alle se og høre at du også er du er en trubadur, og du, du, du bruker jo sangen i, i forkynnelsen. Ja, før ja. kalte vi det sangevangelist, men det ville du vi ikke kalle det. Da. Nei, jeg er liksom ikke men helt, du er en mest men... forkynner, og ja. du bruker sangen i forkynnelsen. Ja, sammen med det Det blir mer i riktig. Ja, ja. Hva skal du synge for oss? Nå skal spørre? jeg synge en sang som, som er ikke sikkert alle har hørt før. Nei, Det er bra noe uh, nytt òg. Ja, det er det. Ja. Uh, og, det er en sang som, som jeg er blitt veldig veldig glad i. Og det er Det er sentralt budskap. Så det er bare å, bare å lytte og, og høre. Mm. Det blir jubel og fri Det blir himmelen på jorden. Det blir jul. Norges kraft kommer til. De rettferdige jubler. Halleluja til Gaven, 'Grace the Lord' og frier seg Gud. Jesus vandrer omkring Ting, viser kvinnen Som var I år Men et ord løse lenker. Med din hånd. Amen, der har du Det Det blir jubel og fri. Det blir himmelen på jorden. Det blir jubel og fri der hvor Jesus går inn. Halleluja! Norges kraft kommer til ja, just det. De rettferdige jubler. Halleluja to that. Raise the Lord. Var han, der han lå ved men så kom Jesus forbi. Ja, i et nu var han fri. Denne kraften er den samme til evig tid. Også her i kveld. Det blir jubel og fryd. Det blir himmelen på jorden. Ja, Det går an det. Det blir jubel og fryd der hvor Jesus går inn, når Guds kraft kommer til de rettferdige To God. The Lord. Oh, God. Det blir jubel og fryd. Det blir himmelen og jorden. Amen. Det blir jubel og fryd. Der hvor Jesus går inn, Norges kraft kommer til de rettferdige jubler. Halleluja, du ga. Og jeg tenker på Åndens gaver og sånn som vi har snakka litt om, om. Det er jo ikke liksom for at det skal bli liksom så åndelig og bli så spesiell og bli noe Nei. merkverdig. Nei. Men jeg tenker på at alle gavene er jo for å hjelpe mennesker. Ja. Den hellige ånd er over meg, sa Jesus. Yes. Fordi han har salvet meg. til å Forkynn evangeliet for fattige. Å løse de bunde, sette de plager i frihet. Å få fri mennesker ut ifra mørke og sykdom, piner ja. og lidelser. Ja. ja. Helt klart. Absolutt. Ja, ja, ja. Dette her er kun, som du sier, for å hjelpe mennesker, for å hjelpe oss. Mm. For å utvikle oss. For at vi altså skal få oppleve altså sterkere og flere ting med Herren. Mm. Så, ja. Har du opplevd sånn i møtesammenheng, for eksempel, Nils Petter? der Ånden i nådegaver har trykka på noe spesielt, og at mennesker har sagt ja, dette er til meg. Ja, dette er løst til meg. Dette hjalp meg. Ikke mm. sant? Mm. Jo, jo, jo. Det det har han opplevd mange ganger. Ja. ja. ja Og av og til så får du jo profetiske hilsener òg, ikke sant? Mm. I, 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 I forbundssetting for mennesker. Mm. Du opplevde jo seinest i helga her. Ja. Så fin. Ja. Så Det er jo spennende. ikke sant? Ja. Gud taler direkte inn i situasjonen til mennesker. Ja. Og han talte, og det skjedde. Han bød, og det sto der. Ja. Og jeg tenker på at når Gud kommer med en åpenbaringskunnskap, sånn kunnskapsord mm. som vi kaller det, da, ja. men det er en kunnskap som vi får ved åpenbaring, og en ja. taler rett inn i menneskers liv, ja. så, ta så skjer det. Ja, da ja. skjer det. Han talte, og det skjedde. Ja, ja, riktig. ja. riktig. Det er klart, ja. Så, så det kan vi stole fullt og fast på. Ja. Eh, og så må vi i tro bare eh, overgi oss til det. overlate oss til det. Mm. Eh, og så er det opparbeidelse ikke sant, eh, av disse nådegaver. Ja. Så Man starter et sted, eh, ja. og Gud forakter ikke den ringe begynnelsen. Ikke sant? Eh, så, så der er det altfor mye sånn at vi, vi tør liksom ikke å begynne, men vi må begynne et sted. Ja. Så start et sted! Det husker jeg på konkret på en nådegave som jeg fikk. Da. Mm -hmm. Ja. Oppøver sine sanser ved bruken, som det står. Ja, ja. Og det er akkurat som en muskel som blir sterkere når en bruker den. Ja, riktig. Stemmer. Og en visner. Og jeg tenker på alle de som sitter og hører på og ser på oss nå, mm. Nils Petter. Ja. At nådegavene har bare visna. Du talte i tunger før, du gjør det ikke mer. Du tyda, du gjør det ikke mer. Du profeterte før, men du gjør det ikke mer. Mm. Det er bare visna, fordi du har ikke brukt det. Mm. Men jeg tror at Gud, han kommer i kveld. og og oppmuntre mennesker til å gjenopplive. Ja, riktig. Ja, yes. Tenne opp igjen en nådegave som en gang blir gitt deg. Så det vil vi absolutt altså, inspirere deg til og utfordre deg til. Søk Herren på nytt igjen, og du skal få oppleve å få at den nådegaven begynner å fungere igjen i livet. Og nøkkelen er altså, som skriften sier om dette, søke. Søke med iver og få dette. Og det kan du gjøre på nytt igjen, så det begynner å fungere igjen. Sterkt. Ja. Og jeg tenker på det er nådegaver til å helbrede også. Ja. Og vi skal jo være med å be for deg i kveld. Og både Nils Petter og Hanna og jeg, vi skal be sammen. Fra ca. klokka ti, så bare har vi bønnens time. Og da ber vi for ditt bønnebegjær. Så du må bare fortsette å ringe inn, også, og gi oss ditt bønnebegjær. Og så lager vi den, den siste timen til Norges største bønnemøte, mm. der seerne kobler seg på og ber for de forskjellige bønnebegjærene. For det blir jo veldig kraftig Jeg tenker på tusenvis av mennesker som ser på, mm. som vil være med å be for hver enkelt av de bønnebegjærene ja. som vi skal be for seinere i kveld. Ja, ja. Så, Nils Petter, jeg tenker på hvor viktig er det ikke åndens gaver, mm. og at vi har da også nådegaver til og helbrede. Ja, ja, ja. Eh, helt klart. Nådegaver til å helbrede. Det var jeg også litt, litt inne på i helga, der jeg var og preka. Nådegaver til å helbrede og, og gaven til undergjerninger. Ja. Og nådegaven til å, tr til å tro. De tre gavene er jo kraftgavene, som vi kaller dem. De er jo altså altfor lite utgitt ja. i Norges kristenhet. Ja. ja. Og de er like reelle som tunger og tydning og profeti, ja. som veldig ofte har blitt litt liksom fokusert på ikke sant, ja. blant oss. Ja, ja. ja. Så, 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 så det ligger mitt Det ligger meg veldig på hjertet. Så jeg preker en del om det og, og inspirerer og utfordrer til det. Om å søke de gavene. Og da kommer det tilbake til det. Vi må søke det. Og vi, og, og vi må ikke tenke at vil liksom Gud gi meg det, da? liksom ja. altså det er ikke janteloven ja. Den må vi altså sparke ut døra ja. <laughs> hive på Nordsjøen. Amen! Så Herren vil gi oss dette ja. her i Norge, altså ikke han bare i Afrika vil, ja. og i Sør-Amerika. Ja. ja, Amen. og vi trenger egentlig, Det er fint å dra til utlandet, men vi trenger ikke å dra verken nord eller sør eller øst eller vest. Amen. Herren er her. Han er og han vil jo gi den som ber han om det. Han, det. han gir oss det som er gagnlig. Ja. Ja, og yes, Han har sagt at vi skal be, og, og, og han har til og med sagt at når vi ber, så får vi. Ja. Så det er blitt veldig enkelt. Ja, men, ja. Og like mye for nordmannen ja. som for afrikaneren. Det, ja. det er det vi må få inn, ikke sant? Ja. Og det er det vi må liksom uh, uh, virkelig få, få, få inn, altså. Ja. Og, ja. og den åndelige dimensjonen der vi virkelig tar inn at Den hellige ånd er over materien mm. Og da tenker jeg at hvis vi virkelig tror det at Den hellige ånd er over materien. Den hellige ånd er over enhver svuls. Amen. Er over enhver utvekst. Mm. Er over enhver sykdom. For den er ja. over materien! Yes. Da begynner vi å få tro! Ja, helt klart. Da begynner vi å gå på den rette veien. Ja. Helt klart. Amen. Og da vil dette bare rulle på seg, og da tror du Gud får større og større ting. Mm. Amen. Og får mer og mer og flere og flere ting. Amen. Ja. Det ja. er sterkt. vet du. For vi har... Men da må vi, vi, vi må gi rom for det. Ja. Ja, vi må slippe det løs i forsamlingene. Og Det er det som det har skorta på de senere åra mange steder i landet ja. vårt. Ja. Ja. Så, så, så Vi som ledere, som predikanter og ledere, vi må slippe dette løs og vi må oppjustere dette igjen. Og la det få rom iblant oss. Mm. Og gi plass og rom til det uh, i våre uh, forsamlinger og i våre møter. Det er en kraftig opp... En oppfordring, ja. Nils Petter. Ja. Vi må gi rom. Mm. Vi må gi plass ja. for Den hellige ånds virke ja. og gjerninger midt iblant oss. Ja. Og Det er vårt ansvar som ledere og som predikanter. Det er det vårt ansvar. Ja. Ja. Forakt ikke profetisk tale. Mm. Hm. Slipp det løs. Slipp det løs. Ja. Gi rom. Gi rom! Amen. Amen. Vi ja. skal snakke mer, ja. <laughs> Nils Petter. Men jeg tenker på, vi har frimodighet, og vi kan be. Og nå skal vi ta en liten sånn pause her, mens vi tar inn den sangen vi skal høre nå. Du kan be frimodig om disse gavene. Hvis du tar imot denne sangen, at du faktisk er hvitere enn sne. Det er ikke noe fordømmelse over ditt eller mitt liv. Ta imot den sangen, så skal vi fortsette praten her etterpå. Og da kan vi få lov til å be, vet du. Når vi er hvitere enn sne. Det er sterkt, dere, at han har renset oss i det dyrebare blodet. Så vi er hvitere enn snø. Og da kan vi jo be med frimodighet, da, Nils Petter. Yes, det kan vi. Hva ja. tenker du om de som har blitt liggende etter, som på en måte har blitt liggende under fordømmelsen? Ja. Det har jo skjedd med, med flere, og med ganske mange, av forskjellige årsaker. Og kanskje blitt hysja litt på og litt sånn. Og, og så andre ting. Og så har man trukket seg tilbake, og så har man blitt ja, helt satt ut av det. Da, og sitter der nå i dag. Fast i dette her. Så jeg ønsker å si til deg som, som ser og lytter nå, at äh, äh, Jesus vil at du skal äh, rive deg løs. Mm -hmm. Komme fram igjen fra ditt gjemmested. Det er ingen fordømmelse for den som er i Kristus, Jesus. Så Jesus vil tenne det opp igjen, det som du tidligere hadde og fungerte i i den gaven. Og du husker det godt. Så Herren taler til deg nå i denne stund. Og Guds kraft kommer over deg, dersom du er nå, og minner deg på dette. her. Eh, så, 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 så kom ut, sier Herren. Eh, kom ut, mitt barn, eh, og søk mitt åsyn. Eh, og han skal tenne opp igjen den gaven eh, som er i deg. Så bare vær frimodig på det. Amen. Føl ingen fordømmelse. Herren tar imot deg, og han vil at du skal komme ut igjen og begynne å fungere i dette. Det er helt nydelig. Altså. Jeg kjenner Guds salvelse Amen. over det. Amen så, eh, Han angrer ikke på det han har gitt. Det. Selv, om, selv om du har falt. Selv om du har hatt nederlag, mm. selv om du har blitt skuffa på mennesker. Kanskje du har blitt såra skuffa på deg selv også. Men Gud han angrer ikke, Nei, ikke på det han har gitt. Nei. Han sier bare 'ta det tilbake', det er ditt. Yes. Ja, ja. mm. Amen. Det er herlig. Det er veldig godt. Ja, det er det. er ja, ja. Herlig. Og, og så viktig, ikke sant? Mm. Utrolig viktig, altså. Ja. Åssen ser du dette når du er ute, Nils Petter, og mennesker på en måte Som har sittet fast under fordømmelse og liksom har gått i det vi kaller ørkentilværelse og ørkenliv. Og sånn. Og når han får et møte med Jesus Ja, altså Det er jo helt vidunderlig å oppleve hver gang. <laughs> det er livet. Under, ja, det er livet. Under Guds salvelse altså under denne sterke atmosfæren, eh, så altså blir jo Du, du, du ser det jo på, på hele åsynet til folk. ikke sant? Ja. At man kommer ut igjen ikke sant, ifra fengselet. Og får et helt annet drag over seg. Ja. Og blir fri igjen, ikke sant? Mm. Og blir glad igjen, for det, det hører jo med her. Og, og blir begeistra igjen også, og, og, over å begynne å fungere dette her igjen. Og det er helt nydelig hver gang å oppleve dette her. Ja. Så, og derfor så trenger vi sånne sterke møter med sterk atmosfære, mm. og da må vi slippe det løs, Randi. Ja. Det er jo det som er nøkkelen. Vi kan ikke liksom, gå tilbake og liksom, tone det ned. Liksom. For, for altså Som jeg leste fra i, i starten av i dag, når, når man slapp det løs, når Ånden kom og Guds kraft og salvelse kom første gangen, det var jo det som var nøkkelen til plutselig da ja. vekst og framgang. Ja. Og stadig nye mennesker ble berørt. Og det bare fortsatte gjennom hele apostelens gjerninger. Ja. Amen. Og jeg ja. tenker på den hellige ånd Alt med Den hellige ånd er jo liv. Det er ja. levende vann. Ja. Det er ikke så lett. Fanger du det, så blir du død av det. Altså. Og ja. det er vinden. Ja. Det, når, hvis vi fanger den, så, så er det Det er, da, det er dønn stille. Vi kan ikke si vil vi vil ha vind, Nei. men vi vil ha den her. Ja, det er Nei. riktig. Og, og vi skal ikke ha kontroll på Den hellige ånd. Og tillit til Gud er jo å overlate seg til Den hellige ånd. Amen. Og Han er ordens gud. Yes. Så da blir det ikke kaos, det ikke men det, det blir en fullkommen orden. Ja, det blir det. Ja. Helt klart. ja. Så vi må våge det, som du er inne på der, og overlate det til Herren. altså. Amen. Og vi må være frimodige der og kaste oss utpå der. Og det er jo sett gang på gang ikke sant? at det fungerer. Ja. <laughs> ja det er nydelig, vet du. Den hellige ånd tar hånd om det her. Og jeg tenker på den åndelige lengselen, da. Som er blant både unge og gamle i dag. Ja. Altså Folk er lei det middelmådige, kjedelige, religiøse greiene. Ja, folk vil ha ja. mm. the real thing. Yes. Og, og jeg tenker, det er jo derf de søker jo til åndemaner ja. og, og sjamaner. De søker inn i 'new age', de søker inn i åndelighet. Ja, gjør det. Fordi Ønsker jo at det er en åndelig verden som skal tale til dem. Stemmer. ikke sant? Ja, og så sitter vi med verdens beste evangelium, ja. og at vi kan få lov til å komme inn i et fellesskap der Gud virkelig åpenbarer seg og taler til oss. Ja. Så det bare beviser jo det du er inne på der, at ethvert menneske har dette behovet innabords, ikke sant? Og da har vi nøkkelen, vi har løsningen. Den hellige ånd. Mm. <laughs> Amen. Så... Så derfor så må vi være bare veldig frimodige på det. Amen. Så vi har løsningen for det, for alle mennesker. Ja. Og det står jo noe om dette, da, at i de siste dager skal han utøse sin ånd. Amen. Og overalt kjød. Overalt kjød. Ja. ja. Og det er jo alle mennesker, det. Ja, det er det alle mennesker. Ja. Og, og, og det gjelder fortsatt. Ja. ja. Jeg om Det ganske ofte. Det gjelder fortsatt like mye som de i begynnelsen, som det gjelder for oss nå. Som vi tror vi lever i avslutningen mm. av nådes tidsutvikling, like før Jesus kommer tilbake. Ja. Men, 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 men det betyr at det fortsatt er like aktuelt. Sterkt. Så Like mye som i begynnelsen. Og det er det vi ofte har glemt. Ja. Vi tror liksom at det sterkeste var i starten. liksom. Nei. Men det er like sterkt nå. Bare vi slipper det løs, og bare vi søker Herren. Amen. Guds folk går fra kraft kraft. og til kraft. Yes. Og jeg tror at vi får oppleve det sterkeste før Jesus kommer. Amen. Amen. For da er vi jo på det mørkeste. Ja. Og da tenker jeg, da er kontrastene så store Riktig. at den ugudelige blir mer og mer ugudelig. Mm. Og det blir mer og mer svart ja. her i denne verden med ja. <laughs> Guds folk. <laughs> vi skal få lov til å leve i Guds lys. Amen. Ja, og vi skal ikke frykte for mørket. Ne nei, nei. Og vi skal ikke forkynne imot mørket. Nei. Vi skal bare bringe lyset inn i ja. Ja, yes, det er akkurat det. Vi ja. forsyner evangeliet. Vi slår på lyset, så blir mørket borte. <laughs> Dere er verdens lys. Ja. Tenk at det er Jesus sagt. Dere er verdens lys. Ja. Da trenger ikke vi å klage på mørket. Nei. Det er mangel på lys, og det er det jo vi som skulle være. Riktig. Ja, ja. Men ja. jeg bare tenker det, at Herren, han setter oss i brann. Mm. Så, så det blir sånn i gamle dager, da de skrudde opp liksom sånn, veka, vet du. Ja, så, ja, så det ble en større flamme. Ja, ja. Nei, du, Nils Petter, vi skal da fortsette å prate, <laughs> ja. og vi skal fortsette å be, og det skal det skal vi gjøre etterpå. Etter klokka ti vet du ja. og så, men jeg skal ha en liten prat med Jon Steinar Kjøllestad i mellomtida mm. fra klokka ni. og Så kommer jo du inn igjen i studio. og Da skal vi ha Bønnens time. og Jeg håper virkelig at du har ringt inn ditt bønnebegjær. Det er ennå ikke for seint. Du kan ringe til 2210, du kan sende SMS til 2210, du kan ringe 32 21 13 13. og du du kan be om hjelp i forbønn. Og vi skal sammen med Hanna, Nils Petter og jeg, vi skal forenes med deg i bønn.